Hei! Mitt navn Tor Åge Eikrapen. Jeg jobber som organisasjonspsykolog og litt over gjennomsnittet opptatt av hvordan vi har det på jobb. Og et begrep som vi ofte bruker for å si noe om hvordan vi har det på jobb, det arbeidsglede eller jobbengasjement, som det heter i organisasjonspsykologien. Men hva det egentlig som skaper arbeidsglede på en arbeidsplass? Det flere ting, men en ting som vi vet bidrar til arbeidsglede, opplevelsen av selvbestemmelse eller autonomi. Det å bli involvert i beslutninger på jobb, det å få lov til å være med og utforme en del av den jobben som du gjør selv. Og at du kan bruke dine erfaringer og kunnskap til å ta valg i det daglige, fremfor å bare bli fortalt og du skal gjøre av en leder. Det motsatte av autonomi, det jo detaljkontroll og byråkrati, altså at det unødvendig mye kontroll og lite tillit til at den enkelte selv kan sitte på noen gode løsninger. Og da lurer jeg på, hva det som skaper arbeidsglede for deg?